Som sagt, motivet som gis oss i dag, både i kirkebønnen og i evangeliet, er om Maria Magdalena som den første budbringer om oppstandelsen, som apostlenes apostel, hennes liturgiske ærestittel. Og hvordan ble hun det? Ved å vente. Ved å holde ut i det som kunne synes en uutholdelig sorg, ved rett og slett å stå og gråte uten å løpe sin vei. Ofte så kan vi møte erfaringen av at Gud ikke er der hvor vi leter etter ham. Ofte kan vi ha opplevelsen av at vår forestilling og vår forventning om hva Gud burde gjøre, hvor han burde være, er som en slags eklipse. Det er ikke annet enn mørke igjen. Og vi kan føle oss motløse og desperate, og det vi stort sett gjør når vi er motløse og desperate, det er at vi begynner å svirre omkring og gjøre ting og ordne ting og distrahere oss selv. Og vi kan gjøre det på et veldig åndelig nivå, men det vi risikerer er at vi da bare sirkler om oss heller enn å orienteres mot Gud der han faktisk er. Så Marias eksempel er av en tidløs relevans. Skulle vi befinne oss i en sånn tilstand av åndelig mørke, så er det ikke nødvendigvis fordi det er noe vi gjør feil. Det kan være vi gjør det, men det er ikke nødvendigvis tilfelle. Og noen ganger er det viktigste vi kan gjøre rett og slett å gå inn i vårt eget hjerte og å kjenne vår egen sorg og vår egen lengsel og å vente på at Gud møter oss der. Det som teller er å være lydhøre og vare nok til å merke når han faktisk står bak oss, som Jesus står bak Maria Magdalena, og har ører som hører hans røst når han tiltaler oss ved navnet, og derved minner oss om at den Gud som vi kanskje trodde hadde glemt oss, ikke kan det, for som det står i den mosaiske åpenbaring, han bærer vårt navn, hvert vårt navn, som gravert på sin håndflate.